sundhedsvalget, jeg synes, er endnu mere end år, end før. Vi skal bede flere av oss. Alle vil vi ha bedt. For hun skal jo preke. Så det han Jan samlet ordene i var, det var veldig godt. Det er salt. Amen. Utvidning. Ja. Så har man plass til meg, jeg blir så
bare plutselig så åpenbar, så bare et sånt forheng som dras til side, så liksom, se her. Og du tenker bare, oi, det mer. Med Jesus det alltid mer. Det alltid så mye mer, og ja, vi kjenner oss veldig trygge I den stille susen. Trygt, veldig trygt. Og noen ganger så trenger vi å være der. Mens andre ganger, så som, ikke sant, Elia fikk jo lov å møte Herren I den stille susen, men han fikk ikke lov å bli der. Og det noe, han fikk ikke lov å bare bli værende der, han måtte ta det han hadde fått. Den nye erfaringen, den måten Gud plutselig presenterte. Før det så hadde han presentert seg, altså Elia var på Karmel, ikke sant? Og så sier han, den Gud som åpenbarer seg med ild, Gud, sier han. Og så ser han at Gud åpenbarer seg I ild. Og etterpå så ser vi at Gud var ikke I ild. Han var I den stille susen. Vi så lett for dette med å bare putte Gud I en boks, at det her, dette Gud. Eller sånn Gud. Det som for eksempel når det gjelder bruk av nådegaver, så det enkelte som sånn, hvis du spør deg, hvordan kjenner du at du har et budskap? Nei, jeg kjenner det. Altså, jeg kjenner det bredde seg utover skuldrene, en sånn kappe, en sånn varme da visste. Noen andre, de sa at ja, men jeg kjenner det liksom akkurat som det brenner her. Da vet jeg. Noen andre sa, ja, men jeg kjenner det veldig dum, liksom. Altså, vi har forskjellige måter. Og så går vi og venter på at Gud skal komme på den måten for at vi skal vite at nå det min tur. Ja. Nei, jeg fikk ikke dunkinga, eller jeg fikk ikke det. Å, nei, men da det ikke min tur. Og så kjennes det trygt. Alt sammen, og jeg kjenner liksom på dette at har vi gjort det for trygt å gå med Gud? Har vi? Vi skal jo ikke støte noen, og vi skal jo ikke, vi må ikke riste I båten. Det veldig trygt, det som vi vant til at sånn kommer han, og sånn han. Og så kommer noen andre og sier, nei, men jeg kjenner han ikke sånn. Ja, men da har du feil. For det sånn han Og så sitter vi kanskje på hver vår tur I hver vår menighet og mener at vi vet hvordan Gud En øyeblikket kommer han I ild, og det andre øyeblikket stille susen. Hvem Gud da? Hvem dem? Det handler om kanskje noen ganger at han åpenbarer seg på forskjellige måter for at vi ikke skal putte ham inn I denne boksen vår. Vi har så lyst til å ha forståelse og kontroll, og vi kjenner liksom, jeg må forstå. Jeg kan ikke lese Bibelen, for jeg forstår ikke. Har du hørt sånn sprøyt? Ja, men du skjønner, Solfrid, jeg skjønner ikke noe annet, så jeg også synes jeg det bedre å høre på lovsang, jeg synes det lettere for meg å høre forkynnelse gjennom musikk, fordi at det så mye bedre for meg det. Hvem spurte deg? Ja, men vi setter oss ned I vår lille stressless og har vår lille tekopp, og liksom, Halleluja, Jesus, nå jeg klar. Og så tenker vi, ja, hvor ble jeg nå? For nå passer det for meg. Altså, jeg tenker at jeg mener ikke på en måte å kritisere noe, men jeg har lyst til å riste oss ut av komfortzona, sånn at Gud kan få lov å gjøre det som han ønsker. Altså, for mitt vedkommende, jeg synes jeg hadde alt på stell. Sånn gjør vi, og sånn, ikke sant? Bare gjør vi det lenge nok, så blir det resultater. Det helt klart. Og så står vi som 8 punkter til det, 19 punkter til det, og 14 punkter til det, og liksom alt dette greiene her. Og det ikke sant? Jeg forberedte meg, og hadde jo lest noe med litik etter det så fint, ikke sant? Prekenlære, og kjempemappe med noe ark som jeg skrev ut, og liksom tenkte, yes, nå skal jeg liksom, dette skal jeg ha styr på. Og tenkte, endelig skal noen ta meg på alvor. Behovet for å se meg.
selv har jo da ikke frem til jeg ble en troende, så har ikke jeg noe ordentlig fullført utdannelse av noe slag. Og det kan jeg si, ja, det er jo... Jeg fikk aldri muligheten til å på en måte få de verktøy jeg trengte i skole. Det var mye av tiden som jeg faktisk ikke var på skole. Mye av ungdomstiden min, den... ja, jeg brukte tiden på å skulke og gjøre alt mulig annet, og til slutt så endte det med at jeg... det var noen som forbarmet seg over meg da, og prøvde å få meg på videregående, og det gikk jo ikke bra det, fordi at jeg hadde såpass mye greier at jeg klarte ikke å kombinere liksom fra at du liksom... Du skal forsøke å konsentrere deg om... for jeg gikk jo da på handelsskolen. Og liksom å skulle konsentrere deg om sånne ting samtidig som du kommer i utenfor skolesystemet, så er det bare kaos og bare bråk. Jeg klarte ikke, jeg mestret det ikke. Så det var liksom... så uansett hva jeg prøvde på, så fikk jeg liksom ikke... Og jeg gikk liksom sånn og tenkte, ja, ja. Jeg er jo dum, jeg har ikke vært noen ting, jeg har ikke noe utdannelse, jeg er ikke noe... Og jeg visste jo, til slutt så trodde jeg det selv, så til slutt så var det en psykolog til lengre, lang tid ute som sa at ok, greit, da tar vi en IQ-test da, skal vi se hvor dum du er. Skal vi se da, om du har rett. Er du dum? Ja. Og jeg skulle gjerne likt å fortalt deg at jeg hadde veldig høy IQ. Men den var ganske greit normal. Så bare for dere som lurer på det, jeg er normal. Men jeg måtte ha en rett og slett, for nå kan du si når du da kommer til det punktet der, sånn hvor du liksom tenker at ok, greit, da er vi på boks her, og så blir jeg frelst. Og så kjenner jeg bare, halleluja, en ny skapning, Jesus har gitt meg blanke ark og farvestifter til alt det mulig, absolutt alt. Jeg tenkte ikke på at jeg skulle preke eller forkynne eller noe, jeg tenkte bare, når jeg kom på LED-konferansen.
hilste på de store gutta. Ja, halleluja. Og det var så fint, og de kjente meg ved navn. For navn. Der kommer jeg solfri, det ikke Jebsen? Ja, det var Jebsen, ja, hva var det? Jeg visste, jeg har lest den der avisa, og jeg har sett deg på TV, og jeg tenkte, bruse med fjæra, ja, endelig, nå skal de ta meg alvorlig, nå skal de endelig ta imot budskapet mitt, nå skal de endelig. Og de som var i menigheten min, de kom jo på disse lederne og sånn, snakket du med Svein Magne Pedersen? Ja, jeg gjorde det. Kan jeg ta på det? Liksom. Det var sånn, altså det var sånn en merkelig greie. Og jeg kjente liksom, her det viktig å ha liksom CV-en sin i orden og alt mulig, for at noen skal ta det seriøst. For det, altså dessverre så det mye sånn iblant Guds folk. Du må ha rette standtavla, rette CV-en, rette genene, du må ha den rette vippen og smatten og alt dette greiene. Og jeg hadde endelig greid å komme meg opp i dette her, at jeg var seriøs, og jeg ble jo sett nordover, og hå, ikke sant? Ja da, halleluja, og jeg hadde liksom alt var lineet, tilrettelagt for en sterk og god tjeneste med Herren. Endelig skulle folk ta meg seriøst. Så møtte jeg folk fra nord. Som har ødelat allt. Här var det ingen som var imponerad över min stamtavla. Det var ingen som var imponerad över mina notater. Det var ingen som var imponerad över vår fin dressbuks jag hade eller om jag hade höjhärda skor. Det var ingen som brydde sig. Enaste de sa när jag kom var Katja Färdu. Som er mer opptatt, ikke av når jeg reiser, men bare, jeg må vite når du reiser, så jeg rekker å velsigne deg før du drar. Den her, jeg tror den her, skal vi finne på noen ting, har du lyst til? Kan vi, har jeg nok tid til å finne ut om vi kan faktisk bruke tid sammen? Altså, det det som på en måte den greia. Og så tenk på, hva har dette med salvelsen å gjøre? Jeg trodde at jeg var salvelsen, og det skjedde mye rundt meg. Ja, da folk ble helbredet, og folk ble satt frihet, og folk til masse. Ja, da tenkte jeg, og jeg talte i tunger, jobbet til flere språk, og jeg hadde liksom full pakke. Ja da. Og så skjedde ballongen. Og du kan si, Guds veier, min stolthet og mine ambisjoner om at jeg endelig begynte folk å ta meg seriøst, endelig, så også jeg ble sendt liksom nordover, jeg ble sendt, jeg fikk tillit. Folk, når jeg prekte, så trodde de faktisk at jeg kom med Guds ord. Jeg kjente liksom at jeg kunne få lov å bruke det jeg hadde, jeg kjente liksom at dette var. Og så plutselig så kommer denne dagen, 22. mars 2014, hvor så mye alt bare forandrer seg totalt. Jeg fikk møte salvelsen. Salvelsen. Jeg hadde hatt den hele gjennom, og jeg hadde åndstøpt, full pakke, alt. Men jeg fikk møte det, hva skal man kalle det? Jeg fikk møte denne salvelsen, som endret alt. Og som gjorde så at livet mitt tok en helt annen kurs, og svært mange slutta å ta meg seriøst. Fordi at stolte solfrid på sine høye herder. Det har gått på høye herder i mange år. Donert hår og make-up. Plutselig så lå jeg jo på huet over en stol med sminken tredd utover og skoet et sted og et eller annet som plutselig da var liksom, og folk prøvde å skulle liksom, ja, solfrid, altså jeg var jo helt, for jeg hadde aldri opplevd det før. Jeg mistet, i mitt hode så mistet jeg all verdighet.
meg seriøst noensinne etterpå. Det var ikke snakk om. Jeg hadde liksom runde på runde, hvor jeg liksom... Dette var jo over lang tid, hvor jeg rett og slett... Altså, all min stolthet, alt dette greiene her, alt jeg roset meg av, det ble liksom bare klippt vekk. Jeg skulle preke på et sted, ikke sant? Og da kan du si til slutt, så lå jeg i midtgangen og sa, hvis du tror at denne predikanten har tenkt å reise deg, så nei, prek selv. Jeg klarte ikke. Jeg hadde ikke... Og tenk på, hva er vitsen med det? Hva er vitsen med det? Hvorfor gjør Gud noe sånt? For jeg trodde at det var antageligvis for å virkelig på en måte få... Som at ett er nødvendig. Dette her med å bli liksom... Tatt seriøst og alt dette greiene. Altså det der, det rotterese der, det finnes iblant de kristne. Det sånn at du kommer, ikke sant, så kommer de med det der visitkortet sitt, og så det liksom, det ikke noe hilsen fra Herren på det, vet du. Nei, det sånn, jeg bare ringer meg, for jeg coach, og jeg mentor, og jeg jo doktor ditt og datter, jeg vet ikke alt de for noe. De har en lang liste på liksom på all den utdannelsen de har. De har gått på det, og gått på det, og gått på det, og gått på det, for i det hele tatt å prøve å bli anerkjent i de store kretser. Det bare Jesus som kan få deg der. Du kjent i himmelen. Du kjent i himmelen. Så han endret hele livet mitt når jeg fikk lov å møte salvelsen. Og jeg skal ikke ta den historien, for det blir for mye og blir for langt. Men det som skjedde var at han fulgte meg med denne salvelsen. Og når salvelsen kom, så forsvant alle mine bekymringer. Og det høres jo veldig fantastisk ut. Og det sånn, oi. Ja, men vet du hva, seriøst? Alle mine bekymringer forsvant. Jeg var sånn, penger til regningen. Samme av Jesus, du ordner det. Jeg sånn, nei. Og så kjørte jeg litt, og så var jeg borte en bil, og så. Ja, Jesus. Altså, jeg var ikke bekymret for noen ting. Det var liksom ingenting som kunne jeg løfte. Ikke på øyelokken engang. Dette er ditt, Jesus. Ja. Altså denne freden som overgår all forstand, all fornuft, alt mulig, den fylte kroppen min så enormt at jeg var ikke redd for noen ting. Jeg hadde ikke en bekymret tanke fram til da, så hadde jeg jo vært søvnløs over regninger og alt mulig. Det var liksom denne salvelsen som kom, som bare sletta ut. Jeg hadde en sånn fred. Jeg skulle komme hjem, og så la meg på gulvet sammen med bikkja, og så lå vi der. Han rett ut, og jeg rett ut. Og så lå vi bare der på gulvet, og så tenkte jeg, jeg burde jo egentlig. Men nei. Ikke egentlig. Og så, ja, men jeg burde, ja, nei, ett er nødvendig. Så lå jeg bare der og prisa Jesus. Hva bikkja holdt på med, det vet jeg ikke. Men han hadde stort behov for å være i nærheten av matmor i det der. Og det var liksom, noe skjedde. Og etterpå så har jeg jo fått høre, Solfrid, du hadde vært velkommen overalt hvis du bare kan la være å prate om den hele jobb. Hva er dette for noe? Salvelsen. Som jeg snakket om i går, plutselig så talte jeg med autoritet. Plutselig så begynte jeg å se flere ting som skjedde som jeg ikke hadde sett før. Av hvordan plutselig, jeg husker en episode, den var jo egentlig her. Jeg husker ikke hvor vi hadde vært den i forkant, men i hvert fall så skulle vi skulle ha møter ned på Sion. Vi hadde vært et eller annet sted før, så skulle vi ha møter på Sion. Og stakkars Id, du har jo prøvd å stable dette mennesket her på beina 40 ganger. Vi hadde vært på metodistkirka først. I hvert fall, så hun setter med meg av nede i gata i tro. Og jeg kommer meg jo inn i leiligheten hennes. Og hun skal da ordne på siden og gjøre alt klart. Og damen der, ikke sant, som hun bare gjør. Altså, hun gjør jo alt. Det er jo nesten til å skru inn lyspeilene, liksom. Det er alt. Og jeg fant jo da frem til leiligheten og tenkte bare, bare helt vasser meg inn og dusjer og i det hele tatt, og der kommer jo Gud. Så kommer inn for å hente predikanten sin. Der ligger predikanten. Ikke påkledd. Ikke, altså jeg var anstendig, altså det var ikke så
Men altså, jeg hadde fått på meg et eller annet, det hadde jeg. Så det var ikke, det var som jeg bare, uff, nå rødmer jeg plutselig, og sånn. Ja, men altså, kan du si, altså, vått hår og helt liksom, og hun bare, nei, men kjære til henne, så skal jeg få stabla deg på meg, så bare, ok, hva gjør vi nå? Og det var jo bare så vidt jeg klarte å komme meg ut og opp trappa. Jeg var jo, tenk hva vitsen med det? Jeg vet ikke. Jeg krøyp opp trappa, så husker jeg kom meg opp, og så stelte jeg meg med en sånn benkerad, og tenkte jeg får stå her så håpet som det går bra, så Jesu navn. Men jeg tenkte, åh, kjære tid, hva er det her for noe, ikke sant? Og jeg var helt knekt. Og så skal jeg komme meg opp på den brekestolen. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal komme meg opp på den brekestolen. Det var liksom, det var så, det er veldig langt opp til den brekestolen, den husker. Og jeg får jo da etter hvert, så får jeg da også, jeg klarer jo da å bevege meg opp til at jeg tenker, åh, endelig, for det er en stor brekestol, så den kan du gjemme deg bak hvis du skulle være for gærlig. Så jeg tviholder meg fast på den der brekestolen, og mens jeg begynner å preke, så kjenner jeg bare hvordan Guds ånd bare, rette meg opp, jeg blir tydelig, og jeg bare taler rett ut, profetisk, alt sammen. Plutselig så er liksom alt på plass. Og når jeg taler, mens jeg taler, så sitter jeg altså, eller så står jeg der, så ser jeg liksom på ei som sitter bakerst. Og jeg tenker, oi, kjære venn, hun ser sinne ut. Og sikkert irritert for at jeg har grabbet opp trappa og alt dette greiene her, så tenker jeg sikkert et eller annet, jeg er gærent igjen. Og jeg tenker, ja, men jeg må bare få ut dette her, så jeg bare preker og taler. Jeg husker ikke hva jeg talte om, eller noe som helst, det er samme av det. Men jeg kjente liksom hvordan altså Gud bare liksom rettet meg, at jeg kjente meg kjempesterk. Men jeg møtte dette blikket bak der, og jeg tenker, hva gjør jeg med det her? Så tenker jeg, jeg bryr meg ikke noe om det, tenker jeg. Så etter møtet kommer, ikke sant, og folk kommer frem, og det er liksom bam, bam, og folk faller i den hellige ånd og masse greier, og det er sånn, og det er sånn, yes, Gud. Og så plutselig så tar hun der, og går bak og henter hun der. Hun sinna. Og tar henne på første benk. Se her, Solfrid. Og jeg tenker, å nei. Hør det sånn. Hei. Jeg følte meg jo bare så tafatt og så dum, og på en måte fordi at jeg kjente på det at jeg liksom egentlig ikke, altså jeg var jo som jeg var, i hvert fall bedugget. Helt blåst egentlig, men i hvert fall bedugget. Og jeg ser på det og tenker, nå får jeg det. Nå får jeg kjefta. Men så ender det med det at jeg får greie på at hun har noe trøbbel med foten. Og så jeg setter meg ned foran meg, og så spør om det er greit at jeg tar foten hennes i handen. Og fordi jeg tar på foten hennes, så skvetter jeg jo til, og tenker, hva er det kule jeg har gjort med hjertet vår i foten, og hva skjedde, ikke sant? Og hun bare ser på meg, så sier hun, nei, det var Guds kraft. Og jeg bare, er du sikker? Og så ber jeg for foten hennes. Det beste jeg kunne, så barnslig jeg kan, holdt jeg på å si. Jeg hadde ikke noe spesielt med tro. Men jeg hadde salvelsen. Jeg hadde hatt et møte med Jesus. Og det slapp ikke takke. Jeg hadde møte med Jesus som gjorde at jeg hadde salvelsen. Det var ikke bønna mi. Det var ikke mitt ydmyke hjerte eller hva det var for noe. Det var salvelsen. Så det som skjedde, det var jo det at hun ble momentant helbredet i den foten. Andre hadde bedt for henne, og hun hadde en lang historie på det. Jeg skal ikke legge ut til det for de andre å fortelle. Men det var mange som har gaver til å be for syke og så videre, som hadde bedt for den der. Men så kom salvelsen. Salvelsen. Så tenkte jeg, hva var vitsen med alt det andre i forkant? Hva var vitsen? For salvelsen. For det er en hensikt når Gud møter deg. Det har en hensikt. Det er til utrustning til tjeneste. Det er til utrustning for det du skal gjøre. Det er til utrustning for det at du skal faktisk ha de verktøyene du trenger når du trenger dem. Fordi mennesker sitter der og roper, Herre, hvor er du?
Send en salva gudsmann eller gudskvinne for å forløse dette her. Du har så mye bønnemanualer at du kan bli kvalm av det. En eneste bønn som salva kan bryte alt. Alt! Jeg tenker, Herre, gi meg dette vannet, jeg må ha mer av det. Og selvfølgelig, det er ikke en følelse heller. Altså, jeg følte jo ikke tro eller noe, jeg var jo redd for dama. Hadde ikke masse greier, liksom bare, skal vi liksom ta, Jesus. Nei, ikke det hele tatt, men salvelsen, den bryter. Den setter i frihet. Det kan være salvelse i en klem. Du har ikke lov til denne for tiden. Jeg hadde også, litt senere så hadde jeg en episode hvor jeg hadde faktisk flere dager. Vi var egentlig nede på Østlandet, og det var en svær konferanse, og jeg hadde meldt meg opp til å være med i bønneteamet, i forbønnsteamet, og vi var jo flere som var der. Jeg skulle være i forbønnsteamet, seriøst, vi hadde jo tross alt skilt. Vi skulle være forbedrende. Fint, vi ble trenet og lært at det går sånn, det går sånn, vi skal sitte der, og alt dette greiene her sånn. Jeg tenkte, yes, dette går fint. Men helt gjør det. Ja. Men så var det veldig mye god lovsang. Det var veldig mye god breking. Det var liksom sånn, veldig mye gudstemmer. Og da var Solfrid null filter. Bing! Der var jeg. Under en stol, over en stol, hvor som er, der var jeg altså ifra torsdag til søndag, så var jeg jant over, du fant meg enten over en toskål, eller ute i gang, eller et eller annet sted. Og jeg prøvde jo, febrilsk, liksom, ok, jeg har skilt, jeg er forbønn, nå går dette går fint. Og så, bum, så var jeg borte. Jeg er verdens land, jeg må jo kunne få lov til å gjøre en jobb her, jeg er jo satt der og liksom, ikke sant, og så, og kameraene var på. Vet hvem de filmet? Yes! Hun der! Midt i linsa! Jeg ønsker å være seriøs. Ta meg seriøs, folkens. Jeg havna under stolen foran. Hvordan jeg klarte det? Jeg er ikke et hvite vesen. Jeg har stor personlighet. Og som det ble plass til meg under den stolen, det vet jeg ikke. Men Guds kraft var bare så voldsom. Og så, når vi da kom etterpå, så tenkte jeg, denne uka var over, og jeg tenkte, Jesus, jeg skjønner jo at dette er deg. Det gjør jeg. Men hva var hensikten? Altså, skal det være min koseklubb, liksom? Juhu, vært på date med Jesus. Yes, halleluja, herlig, velsignet. Herlig, fyll meg, og meg. Og jeg tenkte, Jesus, vet du hva, at dette synes jeg ikke noe om. Jeg sa det rett ut, hvis dette er bare for meg, så vet jeg ikke helt om, dette skjønner jeg ikke poenget med. Så skulle jeg, på Raid etterpå, jeg skulle ha møter etterpå. Og jeg sa, Jesus, hva enn du putta inn i disse dagene, la det komme ut. La det komme ut til de jeg møter, la det komme ut til dem, la det berøre mennesker. Ja, greit nok at jeg skal ha kraft og alt det her, men dette er ikke til meg, dette er til de andre. Denne salvelsen er ikke noe som er til oss, den er for de andre. Den er ikke vår koseklubb, den er ikke det som vi skal søke for at vi skal kose oss. Det er for å utruste oss til tjeneste. Og når jeg reiste da på de møtene, Guds kraft var så enorm. Det skjedde så mye ting som jeg nesten ikke tør å sette ord på. Det var salvelsen, fordi jeg hadde latt ham få lov å fylle meg. Selv om jeg prøvde å holde fasaden, så bare så stakk han et kamera opp i nesa på meg og sa, nei, vet du hva? Så det var sånn, selv om jeg prøvde, så likevel så hadde jeg allerede sagt ja. Jesus, du fortjener alt. Ta alt, Jesus. Du kan si liksom,
utvalgt, og så er det nesten ingenting her. Og den kraften og salvelsen som han ga meg gjennom det at jeg lot ham få lov til å gjøre det han ville. Det gjorde at jeg mistet en haug med prekenavtalen. En hel haug med pastorer som aldri tok meg seriøst igjen. En hel haug med sånne ting. Men jeg fikk se mirakler. Jeg fikk se at Gud gjorde tegn under av mirakler. Jeg fikk se at Gud berørte mennesker og satte dem i frihet. Jeg fikk se dæmoner fly. Jeg fikk se det. Og da tenker jeg, jeg vil heller ha det. Og der er det sånn, denne salvelsen, ok, vi kommer til et punkt, og så vi går hit, men ikke lenger, Jesus. Han vil ha hele deg. Han har kjøpt hele deg. Han ser ikke på hvor mye du gir, men hvor mye du holder tilbake. Hvor mye er det? Jeg vil ha igjen et par prosent, Jesus. Nei, hvis du skal bære salvelsen, så har du faktisk den prisen at du faktisk må gi ham alt. Alt. Stoltheten din, ambisjonene dine, alt dette her, det er faktisk noe som du sånn, ja, men så må jeg gi bort fra meg vann og hunger og alt mulig. Det handler ikke om det, for han vet det. Han vet det. Men det er sånn, søk først Guds rike. Søk først ham. Søk først ham. Det er der, det er der først. Du må stå øverst på lista. Og så vet han om alle disse tingene som du trenger å holde på. Han vet om det. Men han sier at søk det først. Salvelsen kan ikke eies. Vet du det? Vi kan ikke. Det er min salvelse. Jeg har en salvelse til å be for syke. Har du hørt sånn pass? Har du vel ikke? Jeg har en profetisk salvelse. Vi putter dette i bås alle veier. Nei, det er hans salvelse. Han som bor i deg. Han har alle nådegavene. Han er alt. Og det som er til gang der og da, da kommer salvelsen, og så vil det brytes i det. Det er det. Vi eier. Det er ikke min menighet og min salvelse og min og mitt og meg. Det er ikke det. Det er nok til alle. Vi prøver å putte denne salvelsen inn i en boks som vi skal forstå. Men det er jo den som folk stritter imot. Men det er jo den som setter i frihet. Men så skulle vi ha en rose sammen med oss da. Det er ikke det at han har lyst til at vi skal dumme oss ut. Det er ikke sånn han er. Men noen ganger så tror jeg han må filleriste oss litt og så ta fra oss noe av de der nøklene vi har. Jeg på møter noen ganger så ser jeg liksom noen som kommer trippene sine med høye hæler og korte skjørt, og så tenker jeg, ok, du har ikke så mye erfaring med den hellige ånd sier nei. Dette kan bli interessant. Ikke sant? Vi kler oss etter salvelsen. Jeg hadde trange bukser og litt korte topper og ja da, akkurat sånn, ikke sånn at noe, men det er sånn, ja, høye hæler og alt mulig rart. Jeg måtte lære meg, ja, jeg måtte ta halleluja-sjekken for å sjekke om. Ja. Og så har vi bukser som vi ikke tar på noen løpet hver gang vi går i kne. Og så vi kler oss etter salvelsen, for jeg forventer. Ikke sant? I dag har jeg liksom hel. Nå er jeg helt dekka. Så nå er det ingenting som kommer til å tyte noen veier. Ikke noe som helst. Alt holder seg på plass innenfor dressene. Så nå kan jeg bare gå på kne. Jeg kan rulle. Jeg kan gjøre akkurat hva jeg vil hvis det er det han ønsker. Det er ikke det at jeg har mål i det. Men kan du si at altså, vi kommer til møte forberedt? Yes. Ok, greit. Yes. Her er ikke noe farlig om noe. Dette hit eller dit eller hvor som helst. Her er vi bare klare for at Jesus gjør det du vil. Vi har ikke satt på botetten og venter liksom på timeren eller noe som helst. Vi er bare klare for at, ok, hvis vekkelsen bryter løs akkurat her og nå, greit. Oi, oi, vi prøver liksom å gjøre sånn med salvelsen. Putt den i vår lille boks. Jeg har ingenting imot salveolje. Men det er symbolikk. Vi er kanskje mer glad i symbolikk enn ekte våre. Jeg har sett mennesker
tror at Bibelen sier at vi skal salve med olje, absolutt. Men vi den lille dingsen her? Jeg må fortelle deg, går det bra med dere, eller så tenker jeg at jeg skrever det? Vi var jo et sted, det var Ido og jeg, vi har vært på ride litt her og litt der, så var vi da, vi var i USA også. Og så kom vi inn i et sånn herlig bønnerom. Åh, vet du, det var sånn innsmørt, altså smørgelsen i veggene, ikke sant? Du kan, altså, den der bønnerommet der, det var bare helt annet, og folk kunne bare komme, det var jo på bakgrunnen i en butikk. Og så kunne folk kunne bare komme inn der og bare sitte og bare være. Og så kunne de bare få forbønn så mye de ville ha, ikke sant? Så mye de ville ha. Og men der var det folk bare prisa Gud der, og alt sammen var bare velsignet. Og det var jo til og med den hellige ånd som hadde inspirert hva slags farve du skulle være på veggene, hva slags gjenstander du skulle være der, hva slags møbel du skulle være. Alt hadde de spurt her nå. Og så kom jo Ido og jeg inn der sånn halvfortumlet, da vet du ikke helt hva vi holdt på med, som vanlig. Og vi trodde egentlig at det var stengt, men det var ikke det. Så vi kommer inn, og så setter vi oss i sofaen. Og så kommer de først, så kommer de med en sånn der glassbolle med noe oppi. Og vi tenkte, vann eller hva? Og vi liksom, ok, hva skal vi gjøre her? Ja, ta litt da. Hva da? Ja, jo, salveolje. Hæ? Ja, vi er forsiktige nordmenn, ikke sant? Dypper så fint, så forsiktige fingrene, ja. Tusen takk, liksom. Ja, skal dere ikke ha mer? Hæ? Kan vi liksom mer? Jo, ja. Men i hvert fall, vi var jo høflige, det, som vi antar at vi er jo tross alt anstendige mennesker. Jeg hadde jo løst på hele kroka, jeg. Men jeg tenkte, sånn gjør man jo ikke. Og så blir vi bedt for, og de taler Guds ord over oss, og så reiser vi og sier at jeg vet hvordan det er med damer og hår og sånne greier, men jeg føler at jeg skal helle olje oppi det. Og jeg tenker, oh yes, kom, dette kan bli interessant, tenkte jeg. Og kjære venner, så jeg tørte ikke å se på henne en gang, for det tenkte jeg, mener du det? Ja, vær så god. Vær så god, ikke sant? Aldri opplevd det før. Og da så tar han altså denne olja, vet du, og heller. Og det renner inn i øret og mører rundt om det. Og så øyebryn og alt er godt. Jeg har store øyebryn, for at det liksom kom litt på utsiden. Så det liksom... Men det rant, jeg kjente det rant under liksom hårstrå og hele... Og det var sånn... symbolikk, men allikevel, det å få lov å være i Guds fellesskap, og liksom ikke bry seg at det har vært på denne sveisen da. Ikke bry seg, nei, men Gud, jeg kan få flekk på denne kjære tid. Altså, kan vi ikke liksom slippe Gud, altså så herligheten, altså om jeg hadde tatt den, jeg sitter på, Anita hadde helt denne her i huba, så hadde jeg bare, når du kjent Guds nærvær, når du da går ut, og så begynner du å prate med noen,
så känner du kommer ordet. Plötsligt har du kunskapsord, plötsligt har du profetiskt tilltale, plötsligt har du ett land, för du har varit I Herrens närvaro. Du har varit där och du har fyllt upp tanken din och du har varit I detta närvaro. Ser du Herre? Ja, det var härligt det möte jag fick, men jag bara tänker på det möte de andra får när de möter mig, för du har fyllt mig. Vi har ersattat inspiration med lära och undervisning. Vi har så mycket punkter till ditt och datt. Men inspirerat förkynnelse. Inspirerat undervisning. Jag satt på ett möte en gång var det var en som undervisade om helgon. Jag satt förne och alltså jag hulka innan jag bara
Vi bare overøser og bare velsigner. Og så det så, så får vi disse i byen her, de vil ikke ha våre tørre møter. Sorry, altså. De kjeder seg gør. De går ut og inn og røyker hele tiden. Det nitrist. Men når Guds nærvær og Guds samlelse kommer, kjære vene. Så det som jeg tenker, altså, vi har ikke kjent oss. Jeg føler liksom selv at jeg har prekt om det her i 7 lange og 7 leie, og plutselig så føler jeg som på en måte som om man bare åpnet en dør og så sagt, se her, jeg med. Jeg med, Solfrid. Jeg med. Mer? Ja, det med. For alt Guds folk. For alt Guds folk. Når salvelsen og musikken kommer og Lasse sier, ja, jeg får så lyst til å danse. Men det salvelsen som bare gjør sånn, ja, så tenkte jeg, Lasse, hvorfor danser du ikke? Og så bare, liksom, den som gjør at du bare, frihet. Jesus kom for å sette oss fri. Frihet i Guds hus. Frihet og glede og kraft og salvelse i bøtter og spann. Ikke bare opphausa, liksom, ok, hva skal vi da si? Der kan vi danse jenta. Men altså, kan du si at ikke sånn der, liksom, altså, ja, vi danset sist, så nå må vi danse nå, eller vi hadde den sangen sist, så nå må vi, altså, hallo, ledes, drives av Guds ånd, bare fylles av Guds ånd, og bare, og, så kan du si at det er så bare to av dere som kjenner at, jeg tørster den vannbuka, det hjelper ikke, og jeg må ha mer, Jesus, vis meg, lær meg. Det er jo sånn, ikke sant, så som, ikke sant, vi har en som er her som har fortalt tidligere i hvert fall, at hver gang vedkommende er på et sted, så er alle problemer borte, altså fysiske problemer, på grunn av salvelsen på stedet. Hvordan er det mulig? Ikke sant, man kommer inn i det her, og så bare alle de fysiske plagene er borte. Halleluja, jeg er helt redd, så går vi ut igjen, og så bare, å nei, der var de. Så går vi inn igjen, og så, der. Jeg vet ikke hva det der er for noe, men jeg vet i hvert fall at i denne salvelsen, så, ikke sant, så nå skal jeg runde av, for jeg har prøvd den 3-4 ganger allerede. Men så, nå har jeg begynt å gå med varm, så nå kan vi ha det hele uken. Så, sant, altså, flere av dere vet at jeg har en diagnos i ryggen, det gjør egentlig at jeg skal ikke kunne stå og breke. Jeg skal ikke kunne bære kofferten min, jeg skal ikke kunne noe av det her, jeg er erklært smertepasient. Jeg kan egentlig ikke, jeg har en uføretrykt i bånd som sier at jeg egentlig kan ikke reise heller. Salvelsen. Finns ikke noen til ryggen når jeg står opp rekke? Finns ikke, okay, jeg merker ikke at den er bak. Merker ikke når jeg reiser og gjør det Gud har bedt meg om. Salvelsen. Salvelsen, det er salvelsen som gjør at man faktisk kan gjøre det man gjør. Man kan på en måte være gør sliten, og så kommer salvelsen, og så kjenner man bare... Og så går man tilbake til vertslen, og så... Åh, det var dumt. Jeg vet at når jeg holder meg i salvelsen, og noen ganger kan det være som ild, og noen ganger kan det være som et vindpust, og noen ganger så kan det være at det kjærligheten til mennesker gjør at jeg nesten har lyst til å bare mose, kose, knuse dem. At jeg får bare så lyst til å vaske på dem, og det har jeg ikke lov til. Jeg kan kjenne at det blir sånn overveldende, og det er noen ganger som jeg kjenner hvordan Guds ånd, liksom, jeg kan se på et menneske, jeg føler liksom sånn at jeg liksom, jeg skulle ønske å kunne dytte Guds kjærlighet inn, eller bare få det inn. Altså, det er sånne ting som gjør at jeg, liksom, jeg lengter etter å se Guds folk, og jeg kjenner mange ganger at den hellige ånd bare fyller meg med en sorg når jeg ser liksom, tilskuere på møter. Liksom, hva venter dere på? Fru Hansen, vær så god. Og så, hva venter vi på? Hva er det vi venter på? Den hellige ånd har kommet. Han er tilgjengelig. Jesus har kommet. Jesus har dødd for oss. Jesus har tilveiebrått for
frelse. Han sitter ved Faderens høyre hånd. Han i forbønn for oss. Han vår seierherre fra Golgata. Han har beseiret alt onde. Jesu Kristi blod har dekket over alle våre synder. Han har renset oss. En dråpe nok. Hva det vi venter på? Salvelsen fungerer når du setter deg i bevegelse. Ja, amen. Da trenger du salvelsen. Ikke før. Ikke før. Trenger ikke salvelsen til å sitte i stresslessen. Når du beveger deg, når du begynner å be, når du begynner å lese, når du begynner å hende, når du begynner å tilbe, som vi snakker om her, så utrolig vakkert innledningsvis, så kommer salvelsen. Og da kommer det, det som skal komme. Da får du kunnskapsord, da får du visdomsord, da får du profetiske ord, da får du bilder, da får du alle disse tingene som du ikke kan klare å produsere selv. Og så vet du nøyaktig hva du skal be om. Vet du nøyaktig på hvilken måte? Vi klarer ingenting uten salvelsen. Skal vi spreise på et amen? Takk. Min sorg at Guds folk frykter det her. De frykter salvelsen. De frykter å miste kontroll. De frykter å gi Gud alt. De frykter det å ikke kunne ta noe ære selv. De frykter at ting skal ta av. At noen skal le av dem. De er redde for at det kanskje er av en annen ånd. Men jeg skal si deg at hvis du påkaller Jesu navn, så er det han som kommer. Hvis du ber den hellige ånden å fylle deg i Jesu navn, så er det den hellige ånden som fyller deg. Det ikke noe annen ånd da. Nei, absolutt ikke. Men når du løfter hjertet ditt til Jesus og sier, Herre, gi meg av deg selv, så er det han du blir full av. Ikke tro at det kommer noe annet rotende inn der. Altså, hva det for slags løgn og frykttanker? Og det som jeg tenkte i går, så tenkte jeg, herligheten, jeg har jo bedt, Herre, fyll meg, Herre, fyll meg. Det er jo ikke det du skal be om. Vi jo fulle. Altså, vi jo fylt om Helligånd. Vi har Fader, Sønn og Helligånd. Vi har. Han bor i tempelet, ja. Altså, ja, Herre, fyll meg, ja, greit nok det, altså, fyll meg, ja. Men kan du si det jeg vil be om fremover her, liksom, Herre, salvelsen. Ja, takk at du har fylt meg. Du har fylt meg med en hellig anoil. Du har fylt meg med deg selv. Du har fylt meg med alt som i Guds rike. Du har gjort meg rein og rettferdig, himmelen verdig, alt det her. Men Herre, hvis ikke du lar salvelsen komme ned over meg og bli værende, så er jeg så fattig i det verdslige. Jeg har alt på innsida, men jeg har ikke noe å gi. Så jeg kjenner selv at jeg må justere bønnen min litt mer. Jeg kan ikke be om at han skal fylle meg når han allerede har gjort det. Han har jo allerede svart på den. Han flytter ikke ut og inn. Men det å be visdom, be salvelsen, be alt dette her til å bare fylle vår sinn og alt blant å komme over oss. Det kan vi gjøre. La salvelsen komme over ditt folk far. La salvelsen bare fylle et hvert bønnemøte, enhver som har sagt ja til deg, og fylle hver eneste krik og krok. La det være så at salvelsen igjen gjør at vi ser flammer over hustaket, Jesus. La det være det som drar og kaller på mennesker til ditt rike. La det være salvelsen som bare gjør de mest umulige ting mulig. La det være salvelsen som reiser folk opp ifra rullestolen. La det være salvelsen som skriver sanger som bare setter mennesker i frihet. La det være den her. La oss få lov til å få gripe tak i den. Og
du, Hellige Ånd, lære oss mer om det. Den salvelsen som var over deg, Jesus. Som hvilte over deg. Er det ikke mer lære? Mer inspirasjon? Mer ånd? Mer av deg? Så bare motta